Altså, du skal vise et tegn for... ja, jeg kan jo ta det jeg kan på tegnspråk. Ja. Gris. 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 Er det riktig? Jo, men var det fordi du satt og spiste, og så var det sånn... Æsj, du spiser som en det jo, gris. Det er jo grisetryne, da. Ja, men hvorfor kalte de deg for det? Ingen som har kalt meg. Du tolker ting ut av det jeg sier. Åh, det kan han sikkert fordi han ble kalt gris når han vokste. Jeg har ikke sagt om det det hele tatt. Det er mest nærliggende tolte. Hvorfor skal han snakke med gris om deg? Det er ingen som har kalt meg gris her, han. Ja, men spiste du gris da, kanskje? Nei, jeg spiste. Jeg har spist gris. Jeg har ikke noe sagt det. Oppførte deg som en gris. Hvorfor begynner du å snakke om det? Jeg lurte på hvordan du har lært tegnet for gris. Ja, det er noe annet. Ja. Det er noe annet. Og det vet jeg ikke. Da kan jeg svare på det, i stedet for at du gir meg en historie om at jeg har blitt kalt gris av liten. Så jeg vet selvfølgelig, men jeg har ikke vært noe historie om det. Og når du kjørte forbi døveskolen sammen med faren din, og alle elevene sto da og gjorde det sånn. Da er det ting som tyder på. Da gjorde jeg jo det, men det var jo etterpå. Senere, mye senere, var jo fjor, liksom. Greit.